Ja, det kommer lite raks ned. Det er snart jul. Apropos jul, det er julekalender. Vi skal følge litt trekk. Det vi spurte om i går, da, det var han som har skrevet nordnorsk julesalme. Og det er selvfølgelig han Trygve Hoff. Det var 131 stykk som har tippet rett. Og vi har foretatt en trekning. Og da må jeg sjekke lappen min her. Det var nummer 103. Det er hun, Veronica Brende, som har vunnet. Gratulerer, Veronica Brende. Du har vunnet et halvårs abonnement på Nordvestnytt. Gratulerer. I dag så har vi en ny luk. Og luka i dag da, og spørsmålet vi skal svare på julekalenderen vår, det er, ja, hvem er det som har navnedag i dag? Hvem er det som har navnedag i dag? Det, gå inn på nvnytt.no, klikk, være med på julekalenderen. Lykke til!